Hei alle sammen, og velkommen til instruksjonsvideoer for Ludenso Create. Jeg heter Harald, og den første videoen vi skal vise dere i dag hvordan man lager en bruker og logger seg inn i Ludenso Create. Når du åpner programmet første gang i browser, så anbefaler vi at du velger språket du ønsker deg. Jeg velger bokmål. Så anbefaler vi også at du tar fullskjerm med en gang, sånn at du får hele skjermen med 3D-innholdet ditt, sånn som du får på iPad. For øvrig så brukergrensesnittet likt på iPad og nettleser. De skolene som har Feide kan bare klikke seg inn på Feide-login, skrive inn innloggingen på en egen nettside, så kommer man inn med brukeren sin der. Hvis du en ny bruker, så må du trykke Registrer deg. Så kan man skrive et unikt navn. Dette gjelder derfor folk som da ikke har Feide. Her kan jeg for eksempel skrive Harald 4532. Så skriver jeg Registrer, og da kommer jeg inn med bruker Harald 4532. Når jeg nå har laget denne brukeren, neste gang jeg har lyst til å skape noe magisk, så går jeg da inn med Harald 4532 og klikker logg inn direkte. Første gangen registrerer man seg, deretter kan man logge seg. Dette altså sånn du logger deg inn, lager bruker eller logger deg inn med Feide i Ludenso Create. Takk for meg.